Hei, folkens. Ja, dette er del 2 av Syr om meg etter ferien, eller planer etter ferien. Det har skjedd noe rart. Jeg rydde en del. Jeg fant 7 ting som er prosjekt som jeg har tenkt å gjøre noe med, i tillegg til at jeg skal sy noen teppe. Og når jeg var kommet så langt, så fikk jeg en ro med meg. Og med det mener jeg at jeg kommer ikke til å fortsette å rydde, nå kommer jeg til å sy litt. Og så har jeg en plan på, hvis jeg skal rydde noe mer, hva jeg skal gjøre da. En utfordring min, det er denne benken. Der må jeg bare se litt an hva jeg skal gjøre. Det kan hende enda opp med at jeg tar den ned i butikken. At den kan ha en bedre funksjon der. Ja, jeg tror faktisk allerede nå jeg vet hva jeg kan da gjøre med den, men vi får se. Jeg skal bare vise, som dere har sett så mange ganger før, her skal jeg sitte og sy. Og nytt nå, det er at vi har saget ned masse tre her ute, sånn at det får godt med lys inn, og det er kjekt. Jeg ser masse himmel, og ja, det er flott. Så, der er nå der jeg skal stå og stryke. Her kan jeg skjære hvis jeg trenger mer skjæreplass, og så skal du få se prosjektene mine. Det er veldig enkelt. To av prosjektene, det er to sånne charms-pakker. Der har jeg en viss peiling på hva jeg skal gjøre med deg. Kanskje jeg kommer til å google litt på, se på Pinterest på charms. Og, ja. Det ene er litt sånn jordfarger, og det andre er litt grønnfarger. Og dette tror jeg kommer til å bli krabbeteppet som jeg skal ta vare på til barnebarnene mine. Så har jeg begynt på teppet Linda Klysner. Hun har sydd et kjempeflott teppe. Hennes teppe er jo nesten ferdig. Og jeg har sydd en katt. Og der vet jeg at der kommer det til å bli en ny katt nå og da. Så jeg har begynt på et stort teppe med stjerne. Så du kan se her. Jeg vet ikke hvor stort det skal bli, men forløpig har jeg gule stjerne da. Og der syr jeg litt stjerne nå og litt stjerne da. Så dette er den og den, det heter VIP. Det betyr work in progress. Det betyr ting som jeg holder på med, men som ikke har noe tidsperspektiv hvor tid det skal bli ferdig. I motsetning til disse to, som er sånn at når jeg begynner på de, så syr jeg de nok ferdig. Så her er et prosjekt som jeg har holdt på med lenge. Jeg har 2 stoff i butikken per dags dato med sånne på, og der har jeg da strøket på Blissofix på baksida, så jeg klippte ut. Og disse har jeg en plan om at jeg skal se en veldig, veldig fine juleløper som jeg skal ha i stua. Og nå er det jo over et år siden jeg begynte med disse stjernene, og jeg har fremdeles noen veldig søte sånne stoff i butikken. Pluss at jeg får inn mange andre varianter, og dette håper jeg skal inspirere deg til å også lage en sånn løper. Disse julestjerner er veldig kjekke å putle på med å klippe rundt hvis du er på besøk, eller hvis du er i en plass der det er litt venting, du sitter på ferie. Det blir litt som håndsøm bare til å klippe. Så her er noen rester etter et teppe jeg har sydd. Og der vet jeg at der har jeg lyst til å gjøre noe ut av de restene. Det blir sikkert et eller annet lite teppe. Jeg vet ikke, det har jeg ikke bestemt meg. Og så da. Disse linstoffene, de synes det bare er så fine. Og der skal jeg lage et stjerneteppe kombinert lin og Kona Cotton. Det også kommer til å være et sånt prosjekt jeg bruker litt tid på, fordi at jeg vil jo ha akkurat de rette fargene. Så det der blir veldig spennende. Og mange av disse fargene har jeg i nettbutikken i de linstoffene. Åh, de er bare så deilige. Så det var de 7 prosjektene som jeg har funnet. Ja, jeg tror faktisk jeg skal begynne å sy på, jeg har veldig lyst til å begynne å sy på dette, så nå må jeg se om jeg finner 2 stoff som jeg har som passer til. Og så blir nok det prosjektet jeg holder på med. Jeg vet ikke hvor lang tid jeg kommer til å bruke. Kanskje 2 dager, kanskje 3 dager, jeg vet ikke, vi får se. Nå er jeg i hvert fall veldig glad for at denne sysesongen, høstbolken, er i gang. Selv om det er bare august, så føler jeg at når vi har sprengvarme siden mai, så er det godt at høsten er her, og ja, jeg skal kose meg masse på dette rommet. Ønsker deg en kjempefin dag, og mangler du noe, ikke nøl med å komme inn i nettbutikken min, www.lappeteknikk.no.
For at jeg skal ha en bra butikk, så er jeg avhengig av at du bruker den. Tusen takk, ha det!